Takk for det, president. Igjen vil jeg takke Stortinget for at jeg så raskt fikk anledning til å redegjøre om denne alvorlige saken. Mange har stilt kritiske, gode og høyst relevante spørsmål. Det forstår jeg godt, og jeg vil gjøre det jeg kan for å kunne få å finne gode svar på de spørsmålene som er stilt. Det er en alvorlig sak med store konsekvenser for enkeltmennesket. De har blitt fratatt de rettighetene som EØS-avtalen faktisk har gitt dem. Min redegjørelse i dag har tatt utgangspunkt i det jeg nå har kjennskap til. Da departementet ble kjent med feil praksis i håndteringen av kortere opphold før jul i fjor, så tok departementet tak i det. Direktoratet startet også å endre sin praksis. De problemstillingene som vi har sett nå denne høsten, som handler om lengre opphold, det var problemstillinger som vi ikke var kjent med eller informert om i vinter. Det er det naturlig og at granskingen også ser på. Stortingsmeldingen om trygdeeksport ble lagt fram i juni 2017. Trygderettens endrede praksis var ikke kjent for undertegnede før desember 2018. Når det gjelder de innstrammingene som er gjort, så har vi vært klare på at det er forordningens rammer som setter skrankene der. Til spørsmål om politiske signaler, så er de politiske signalene som har gitt det NAV at man skal følge opp forordningen som gjelder på dette området. Jeg verken kan eller vil utelukke at arbeidet som nå pågår, både i trygdeforvaltningen og i rettssystemet, og den varslede granskningen, fører til at det kommer flere fakta og noen nye spørsmål på bordet, også om de sakene som er redegjort for her. Men igjen så vil jeg understreke at staten skal gjøre opp for seg overfor dem som er rammet. Det er fortsatt usikkerhet knyttet til hvor mange personer som er omfattet, men arbeidet er allerede i gang, og de første er allerede kontaktet. Jeg har bedt direktoratet om en plan for håndtering av tidligere og pågående saker, om en redegjørelse om hvordan etaten jobber med EØS-forordninger, og en vurdering av etatens kompetanse til å sikre at praksis er i tråd med regelverket. Riksadvokaten har en egen oppfølging overfor dem som er urettmessig straffet, og det er også Riksadvokaten som må beskrive og redegjøre for hvordan det vi nå har sett er fulgt opp hos påtalemyndighetene. Regjeringen vil førstkommende fredag fremme et tilleggsnummer til statsbudsjettet, slik at både NAV og Trygderetten blir styrket for å håndtere arbeidet. President, regjeringen vil ta en rekke grep både overfor de som er rammet og for å forhindre at noe lignende kan skje igjen. Regjeringen vil etablere ordninger med fri rettshjelp, både for dem som vil klage etter den nye behandlingen i NAV, og for personer som fremmer erstatningskrav. Regjeringen vil vurdere å opprette en særskilt erstatningsordning for de som er rammet, for å sikre at de får en så enkel og rask behandling som mulig. Jeg vil vurdere om det skal etableres en særskilt kvalitetssikringsmekanisme med formål å sikre at vi har nødvendig oversikt over rettsutviklingen i EU og EØS-området på trygdeområdet. Jeg vil vurdere om folketrygdloven bør tydeliggjøres og gjøres mer tilgjengelig. President, vi må kunne ha tillit til at velferdsordningene våre blir praktisert riktig. På grunn av sakens alvor vil jeg be et eksternt utvalg, som jeg også har nevnt, granske saken for å avdekke hvordan en feiltolkning kan ha oppstått og blitt videreført i så lang tid, både i trygdeforvaltningen og i straffesakssporet. Jeg vil legge vekt på at den eksterne gjennomgangen også gir grunnlag for læring. President, jeg vil understreke at omfanget av denne feilen nesten ikke er til å tro. Det tok lang tid før feilen ble avdekket. Flere spørsmål burde ha vært reist tidligere flere steder. Nå skal alt frem i lyset, og urett skal rettes opp. Takk, president.